Leksjon 1. Tillitsinstinkter. Du trenger en ny dress til det store møtet ditt. Jeg ønsker å finne noe som ser veldig profesjonelt ut. Vi bør se etter nøytrale farger som marineblå eller grå. Jeg skal sjekke butikken i hovedgaten først. Husk å velge komfortable sko og fine profesjonelle klær, ellers stol på magefølelsen din hvis du ikke gjør det. Hvis jeg ikke føler meg trygg, kjøper jeg den ikke. Det er en veldig smart regel for ethvert større kjøp. Synes du jeg burde bruke et knallrødt slips? Et rødt slips kan vise mye sterk kraft. Jeg ønsker å fremstå som vennlig, men også veldig kompetent. Da er kanskje en myk blåfarge et bedre valg. Jeg skal prøve flere forskjellige alternativer i speilet. Ikke la selgeren presse deg til å ta et valg. Jeg vil lytte til min indre stemme før jeg betaler. Du har en veldig god sans for personlig stil, Anna. Takk for at du ble med meg for å gi meg råd. Det er en glede for meg å hjelpe en god venn med å lykkes. Vi burde også finne en fin skinnmappe til notatene mine. Det vil fullføre ditt profesjonelle utseende veldig bra. Leksjon 2. Forlengelse av leieavtale. Jeg mottok meldingen din om å bli lenger i leiligheten. Jeg ønsker å forlenge oppholdet mitt med 2 måneder. Nei, det vil ikke være noen ekstra kostnad for forlengelsen. Det er veldig snilt av deg å tilby det, John. Jeg setter pris på å ha en leietaker som er så stille. Jeg liker å bo i denne vakre og renne bygningen. Trenger du noen reparasjoner i løpet av de neste ukene? Vasken på kjøkkenet drypper litt. Jeg sender en rørlegger for å fikse det i morgen tidlig. Takk for at du er en så oppmerksom utleier her. Jeg ønsker at alle beboerne mine skal føle seg veldig komfortable. Jeg signerer de nye papirene senere i kveld. Du kan legge den i den svarte boksen ved døren. Forblir leieprisen den samme for utvidelsen? Ja, jeg kommer ikke til å endre prisen nå. Det hjelper månedsbudsjettet mitt mye, John. Jeg støtter gjerne oppholdet ditt i denne byen. Jeg vil fortsette å ta godt vare på rommene. Jeg har full tillit til at du tar vare på eiendommen. Leksjon 3. Reiseplanlegging. Vi er ferdige med reiseruten for vår historiske forskningstur. Fantastisk når alt er planlagt. Kan vi bestille overnatting og begynne å telle ned dagene? Jeg skal se etter et hotell i nærheten av de gamle ruinene. Vi burde finne et sted som tilbyr en sunn frokost. Det er viktig å ha energi til de lange turene. Jeg bestiller togbillettene våre på internett i kveld. Burde vi leie en lokal guide til å vise oss rundt? En guide kan fortelle oss mange interessante hemmelige historier. Jeg vil ta mange bilder i høy oppløsning til rapporten vår. Jeg tar med meg ekstra minnekort og et stativ.
Vi må sjekke værmeldingen for kystregionen. Jeg har hørt at det kan være ganske regnfullt om høsten. Jeg pakker den vanntette jakken min og solide støvler. Vi bør også besøke det lokale museet i sentrum. Den har mange gjenstander fra sen bronsealder. Denne turen blir høydepunktet i skoleåret vårt. Jeg er veldig glad for at vi jobber med dette sammen. La oss dobbeltsjekke budsjettet en gang til nå. Alt ser ut til å være i skjønneste orden for flyturen vår. Leksjon 4. Kvartalsrapport. Styret ønsker å se de offisielle tallene fra april. Jeg holder nå på å fullføre de siste sidene av dokumentet. Rapport fra forrige kvartal før vi gjør det, synes jeg vi burde. Jeg tror vi burde sjekke markedsføringstallene igjen. Tallene for engasjement på sosiale medier virker ganske lave. Kanskje vi trenger en ny strategi for å nå ut til unge brukere. Vi kunne trenge mer videoinnhold for å fange oppmerksomheten deres. Det er en veldig moderne og populær tilnærming i dag. Jeg skal snakke med det kreative teamet om nye ideer. Vi må også vurdere de økende kostnadene for digital annonsering. Effektivitet er svært viktig for vårt nåværende budsjett. Jeg vil sammenligne resultatene våre med året før. Det vil gi oss et veldig nyttig perspektiv. Tror du vi vil nå vårt årlige resultatmål? Det blir en utfordring, men jeg er ganske håpefull. Lanseringen av det nye produktet vår var en stor suksess. Ja, det er den sterkeste delen av vår siste rapport. Jeg trykker kopiene til møtet klokken 10. Sørg for at diagrammene er veldig lette å lese. Leksjon 5. Utforsken. Denne dagboken beskriver en svært vanskelig reise gjennom jungelen. Av elvefeber var han også så svak at han RED på ryggen av en okse. Det er utrolig at han overlevde en så forferdelig sykdom. Han var en veldig modig og veldig bestemt mann. De lokale stammene hjalp ham med å finne medisinplantene. Uten deres hjelp ville han garantert ha dødd der. Vi må vise frem denne journalen i hovedsalen. Den forteller en historie om stor menneskelig styrke og håp. Er blekket fortsatt mørkt nok til at besøkende kan lese det? Vi vil bruke spesielle lys for å beskytte det gamle papiret. Jeg skal skrive beskrivelsen for glassmonteren. Sørg for å nevne datoen for hans trygge hjemkomst. Han kom hjem vinteren 1890. Familien hans ble svært sjokkert over å se ham i live den gang. Han brakte tilbake mange sjeldne frø til den kongelige hagen. Disse trærne vokser fortsatt i byen i dag. Det er et levende minne om hans store eventyr. Vi åpner utstillingen fredag kveld. Jeg vil invitere de lokale historiestudentene til å delta. Leksjon 6. Kulturvenn. Jeg vil reise til Asia for å studere mediene deres.
Lær om kulturen deres. Jeg har en venn fra Japan som heter Nori. Bor han i Tokyo nå? Ja, han bor i en veldig liten, moderne leilighet. Jeg vil gjerne spørre ham om japanske nyheter. Han er veldig vennlig og snakker godt engelsk. Jeg vil lære noen grunnleggende japanske phraser først. Du burde lære deg å si hei og takk. Er det vanskelig å lære seg skrivesystemet der? Det krever mange år med veldig hardt studium, John. Jeg er også veldig interessert i deres tradisjonelle mat. Nori sier at ekte sushi er veldig deilig. Jeg har bare spist sushi fra det lokale supermarkedet. Du må prøve den ferske fisken på det store markedet. Jeg skal søke på utvekslingsprogrammet i morgen tidlig. Jeg håper du får stipend til turen. Det ville være en veldig livsforandrende opplevelse. Du kunne skrevet en veldig interessant artikkel om det. Det er en veldig god idé til mitt avsluttende prosjekt. Leksjon 7. Store demninger. Den strukturen er et svært imponerende ingeniørfag. Den ble bygget for å kontrollere vannstrømmen. Vann og gi rekreasjonsmuligheter. Den mest kjente demningen er Hooverdammen, tidligere Boulderdemningen, på. Den ligger ved Coloradoelven i USA. Den forsyner strøm til mange tusen hjem. Byggingen var svært farlig for arbeiderne. Mange menn jobbet i den varme solen i årevis. Vi bør studere hvordan demningen påvirker fisken. Det er et kontroversielt tema for mange lokalbefolkningen. Naturen forandrer seg ofte når vi bygger så store ting. Men innsjøen gir vann til mange tørrgårder. Balanse er svært viktig i moderne anleggsteknikk. Er demningen åpen for offentlige omvisninger i dag? Ja, folk kan gå over den helt øverste delen. Utsikten derfra må være veldig skremmende. Jeg foretrekker å bli på bakken og se på. Jeg vil se de gigantiske turbinene inni. De lager en veldig høy og dyp summingslyd. Det er lyden av ren mekanisk kraft. Leksjon 8. Fly høyt. Se hvor fort de to ørnene stuper. De fløy til hverandre. Det er litt skummelt å se på fordi jeg var redd de kanskje ville gjøre det. De er svært dyktige til å unngå en alvorlig kollisjon. De kjemper om det beste jaktstedet. Kameraarbeidet i denne filmen er helt fantastisk. Du kan se hver fjær på de store vingene deres. Naturen kan være veldig voldelig, men også veldig vakker. Jeg foretrekker scenene med de små syngende fuglene. De fuglene er mye tryggere å se på skjermen. Hvorfor flyr ørner så høyt på himmelen? De bruker den varme luften til å løfte dem opp. Det sparer energien deres til den siste jakten. Jeg skulle ønske jeg kunne fly som en fugl. Du trenger et veldig stort par vinger.
Jeg kommer til å holde meg til å fly i store fly. Fly er mye mer komfortable enn ørnevinger. Og de tilbyr også en veldig god snacks. Ikke glem den vakre utsikten fra vinduet. Jeg velger alltid vindusplassen av den grunn. Leksjon 9. Nye hobbyer. Jeg ser at du har en veldig tykk roman i hånd. Jeg elsker å lese historier om lange sjøreiser. Har du andre hobbyer foruten å lese? Ja, jeg liker å spille basketball. Jeg liker også å male landskap med oljefarger. Maling er en veldig avslappende måte å tilbringe tid på. Det lar meg uttrykke mine mange følelser. Hvor ofte spiller du basketball med venner? Vi spiller hver lørdag morgen i parken. Jeg er ikke så flink i sport med baller. Det er bare for moro skyld og for god helse. Jeg foretrekker å gå lange turer i naturen. Det er en veldig fin hobby å ha, John. Jeg tar ofte med kameraet mitt for å ta mange bilder. Du burde vise meg de beste bildene dine en gang. Jeg har dem på telefonen min akkurat nå. Dette bildet av skogen er veldig vakkert. Takk for dine hyggelige ord, Anna. Vi burde starte bokklubbmøte nå. Jeg er klar til å diskutere de 3 første kapitlene. Leksjon 10. Middagsgjester. Vi har nok mat til 4 personer på fredag. Ja da, vi kan invitere Sara og Mark, så flott, jeg ringer dem med en gang. Jeg håper de ikke har det travelt i helgen. De pleier å kose seg med et godt hjemmelaget måltid. Hva skal vi lage til våre spesielle gjester? Sara spiser ikke kjøtt eller fisk. Jeg skal lage en veldig stor grønnsakslasagne. Mark elsker alt som har mye krydder. Jeg vil ha ekstra pepper i tomatsausen. Burde jeg ta med en frisk salat fra hagen min? Det hadde vært et helt perfekt tilbehør. Jeg skal også bake en søt eplepai. Alle elsker den berømte eplepaien din, Anna. Jeg skal bruke de røde eplene fra markedet. Har vi nok stoler til 6 personer? Vi kan låne 2 stoler av naboen. Jeg skal spørre ham senere i ettermiddag. Jeg gleder meg til å se våre gamle venner. Det er lenge siden vi møttes. Leksjon 11. Mindre plast. Du har veldig lite søppel i søpla i dag. Jeg prøver å leve et veldig bærekraftig liv. Hvordan reduserer du engangsplast hjemme? Jeg bruker glasskrukker til all matoppbevaring. Det er en veldig god og ren idé. Jeg kjøper også såpen min i store pappesker. Jeg kjøper fortsatt mange plastflasker med vann. Du bør bruke metallflaske og et filter. Det ville spart meg mye penger også. Det er også mye bedre for det blå havet.
Tar du med deg dine egne poser til butikken? Jeg oppbevarer tøyposer bak i bilen. Jeg glemmer alltid posene mine på kjøkkenet. Du bør legge en liten lapp på døren din. Det er et veldig enkelt og nyttig tips. Små endringer utgjør en stor forskjell, John. Jeg skal prøve å kjøpe mindre plast denne uken. Jeg kan vise deg den lokale storbutikken. De selger mat uten plastemballasje. Leksjon 12, hellig musikk. Koret har en veldig kraftig og klar stemme. Med inspirerende religiøse følelser taler den bibelske teksten om håp og frelse, og musikken tillater teksten. Musikken lar teksten nå våre hjerter. Jeg føler meg veldig fredelig i denne store bygningen. Komponisten skrev dette for over 200 år siden. Arbeidet hans er fortsatt svært berømt og populært i dag. Hvorfor har musikken så sterk effekt? Det forbinder mennesker gjennom deres felles menneskelige følelser. Jeg liker lyden av pipeorgelet. Det er det høyeste instrumentet i hele verden. Bygningen vibrerer når de lave tonene spiller. Det er en svært åndelig opplevelse for mange. Blir det en andre del av showet? Ja, de skal spille den siste symfonien nå. Vi burde finne plassene våre før de starter. Lysene i gangen slukkes. Jeg vil lukke øynene og bare lytte. Det er den beste måten å nyte det på. Jeg er veldig glad for at vi kom hit i kveld. Leksjon 13, endelig arv. Vi har jobbet i dette firmaet i 10 år. Tiden går veldig fort når man er opptatt. Hva ønsker du å bli husket for? Jeg ønsker å bli kjent for mine mange godheter. Jeg vil at folk skal huske mitt harde arbeid. Suksess er bra, men venner er viktigere. Jeg håper jeg har hjulpet noen unge arbeidstagere med å vokse. Du er en veldig god mentor for dem. Jeg ønsker å etterlate verden til et bedre sted. Det er et svært edelt mål for hvem som helst. Hva er din største prestasjon så langt? Jeg er stolt av skolen jeg bygde. Du gjorde det på fritiden din, Anna. Det var en veldig vanskelig, men givende oppgave. Jeg vil skrive en bok om livet mitt. Jeg ville definitivt lest hver eneste side. Jeg har mange historier om kontorlivet vårt. Vennligst ikke inkluder ulykken med kaffemaskinen. Det var den morsomste dagen i denne bygningen. Leksjon 14, formell begivenhet. Du trenger en helt spesiell kjole til gallaen. Jeg trenger noe formelt til et kveldsarrangement, det er kanskje det du leter etter. Denne lange, svarte kjolen er veldig elegant. Jeg tror den kanskje blir litt for lang. Du kan bruke den med veldig høye hæler. Jeg er ikke særlig flink til å gå med hæler.
Hva med denne mørkeblå silkekjolen? Fargen er veldig vakker og veldig rik. Den matcher fargen på øynene dine godt. Jeg går til prøverommet nå. Jeg venter her ved speilet. Ser det for stramt ut i midjen min? Nei, den passer deg perfekt. Jeg trenger også en liten sølvveske. Det er noen vesker på den høye hyllen. Jeg tar det med perlene. Du ser ut som en berømt filmstjerne, Anna. Jeg føler meg veldig trygg på denne vakre kjolen. Du vil være den best kledde personen der. Leksjon 15. Det åpne markedet. Loven beskytter rettighetene til enhver arbeidstaker. Ikke ha friheten til å tilby og forhandle sine tjenester på det åpne markedet slik det gjøres på alle andre. Det er et svært kontroversielt rettslig punkt. Det begrenser den potensielle inntekten til den enkelte. Men det gir også et stabilt sikkerhetsnett. Noen foretrekker å ta en større risiko. De ønsker frihet til å sette sin egen pris. Konkurranse gjør kvaliteten på arbeidet mye bedre. Det kan også føre til veldig høyt stress. Vi må finne en balanse i systemet. Regjeringen fastsetter minstelønnen hvert år. Er det nok til at et menneske kan leve? I mange byer er det en kamp. Vi burde studere andre nasjoners lover. Noen land har svært forskjellige arbeidsregler. Jeg skal undersøke den europeiske modellen for klassen. Det vil være en veldig nyttig sammenligning. Jeg ønsker å bli advokat for arbeidere. Du har en veldig sterk rettferdighetssans. Leksjon 16. Øyreiser. Denne byen har ingen biler på gatene. Det er et bra sted å gå eller sykle rundt, det er også hestevognturer, men hovedgaten kan det. Selv om hovedgaten kan være veldig overfylt. Jeg ønsker å leie en sykkel for en dag. Vi kan sykle til det gamle fyret sammen. Er stien til fyret veldig bratt? Det er en flat sti langs det blå havet. Jeg vil se de gamle trehusene. De er malt i mange sterke farger. Dette stedet føles som en veldig stille drøm. Det er et veldig populært sted for kunstnere. Jeg ser en mann som maler havnen nå. Lyset her er veldig klart og sterkt. Skal vi ta hest og vogn senere? Det er en veldig romantisk måte å se byen på. Jeg vil kjøpe litt lokal honning først. Butikken ligger ved siden av postkontoret. Jeg møter deg der om 10 minutter. Jeg vil vente ved den store steinfontenen. Leksjon 17. Lage lasagne. Vi har tomatsausen og kjøttet. Nudler og ricottaost, eller noe annet, hva med grønnsaker som? Hva med grønnsaker som spinat og fersk hvitløk?
Jeg vil også tilsette litt grønn paprika. Vi trenger en stor blokk med parmesanost. Jeg skal se etter det beste kvalitetsmerket. Skal vi kjøpe litt rødvin til matlaging? Litt vin gir en veldig dyp smak. Jeg skal finne en flaske fra Italia. Trenger vi noen friske urter som basilikum? Basilikum er essensielt for et godt italiensk måltid. Jeg velger en hei som lukter sterkt. Middagen vår blir en stor suksess. Jeg håper jeg ikke brenner nudlene. Jeg skal hjelpe deg med å se på ovnstimeren. Du er en veldig god assistent på kjøkkenet. Jeg liker prosessen med å lage god mat. Det er en veldig kreativ og morsom hobby. Jeg skal vaske grønnsakene i vasken. Leksjon 18. Gjenbrukbare poser. Jeg har alle dagligvarene på beltet. Jeg glemte å ta med de grønne teposene. Ta med våre gjenbrukbare poser neste gang også, det er definitivt viktig å være det. Det er absolutt viktig å være snill mot naturen. Vi må bruke papirposene. De er i hvert fall bedre enn de av plast. Jeg oppbevarer veskene i bilen min. Det er den beste måten å huske dem på. Kasseren skanner melken nå. Jeg betaler med min digitale telefonlommebok. Teknologi gjør shopping veldig raskt og veldig enkelt. Jeg liker fortsatt å bruke fysiske papirpenger. Hvorfor foretrekker du å bruke tradisjonelle kontanter, Anna? Det hjelper meg å se hvor mye jeg bruker. Det er en veldig klok måte å budsjettere på. Jeg legger eggene på et trygt sted. Vi må være veldig forsiktige med glasset. Jeg skal holde vesken med begge hendene. Jeg bærer de tunge bagasjene til bilen. Leksjon 19. Merkevarestrategi. Grunnleggeren av selskapet er svært kjent. Knights ego har mye å gjøre med Nikes markedsføringsstrategier. Noen kritikere har antydet at Knights skjulte agenda er det. Noen kritikere har antydet at ridderens skjulte agenda er verdt en som spenner berømmelse. Han forandret måten vi ser på sko. Nå er sportssko en veldig stor mote. Folk betaler mye penger for dem. Logoen er gjenkjent i alle land. Det er et veldig enkelt og kraftig design. Hvordan ble de så suksessfulle så raskt? De brukte veldig kjente idrettsutøvere til annonsene sine. Det er en veldig smart måte å bygge tillit på. Nå følger mange andre merker deres eksempel. Jeg foretrekker å kjøpe sko som er komfortable. Mange kjøper dem bare for navnets skyld. Det er styrken til et globalt merke. Vi burde studere deres økonomiske vekst til timen. Jeg skal finne dataene om salget deres. Det er et veldig interessant case-studie, John. Suksess krever en veldig dristig og tydelig visjon. Leksjon 20. Store idrettsutøvere.
Kjenner du til historien til basketballegen Michael Jordan? Jeg vet at han var en veldig kjent spiller for Chicago Bulls. Han var sønn av en bedriftsleder. Han gikk på North Carolina University fra 1981 til 1984 og ble deretter draftet til. Han ble draftet til den profesjonelle ligaen etter sitt juniorår. Det er en veldig imponerende start for en ung idrettsutøver. Han forandret basketballspillet for alltid med sine ferdigheter. Synes du han er tidenes beste spiller? Mange sportsfans mener at han er den største. Han vant 6 mesterskap i løpet av karrieren på 90-tallet. Det er en veldig vanskelig rekord å slå i dag. Han var også kjent for sin svært sterke arbeidsmoral. Disiplin er svært viktig for enhver profesjonell karriere. Han ble et globalt ikon for basketballsporten. Skoene hans er fortsatt veldig populære i butikkene nå. Merkevaremarkedsføring spilte en stor rolle i berømmelsen hans. Jeg foretrekker å se høydepunktene fra de gamle kampene hans på nett. Hastigheten på bevegelsene hans var virkelig utrolig. Han inspirerer mange unge mennesker til å jobbe hardt. Suksess krever både talent og mye innsats. Leksjon 21. Nye sko. De gamle skoene mine gir meg smerter i føttene. Du burde prøve disse lette her borte, de er veldig komfortable. Disse ser veldig stilige ut, og fargen er lys. Komfort er viktigere enn stil på lange turer. Jeg skal prøve dem på for å sjekke størrelsen. Føles de stramme rundt tærne dine? Nei, de føles veldig myke og ganske fleksible. Du bør ta en tur rundt i butikken for å være sikker. De føles som om jeg går på myke skyer. Det er akkurat det du trenger til din daglige løpetur. Er de dyre sammenlignet med de andre merkene? De er på salg til en veldig god pris. Jeg kjøper dem før salget slutter i dag. Du bør også kjøpe noen tykke bomullssokker. Gode sokker vil forhindre hudirritasjon og blemmer. Jeg er glad du fant et godt par. Rådene dine er alltid veldig nyttige for meg. Jeg liker å hjelpe vennene mine med å finne gode ting. La oss gå til kassen nå. Leksjon 22. Hotellrom. Velkommen til hotellet vårt i sommersesongen. Jeg ønsker meg et rom med fin utsikt. Jeg vet hvilke alternativer som er tilgjengelige. Vi har noen rom i en høyere etasje. Vil du se? Ja, jeg skulle gjerne sett et rom med balkong. Heisen er rett bak deg på venstre side. Er frokost inkludert i romprisen? Vi tilbyr en full buffet hver morgen klokken 7. Det høres veldig praktisk ut for mine tidlige turer. Dette rommet har vakker utsikt over havet. Det blå vannet ser veldig fredelig ut herfra. Det er en av våre mest populære suite. Har rommet en sterk internettforbindelse?
Vi tilbyr høyhastighetsinternett til alle våre gjester. Jeg skal leie dette rommet i 3 netter. Jeg trenger passet ditt for å fullføre bestillingen. Her er dokumentet mitt og kredittkortet mitt. Vennligst signe navnet ditt på dette hvite papiret. Jeg gleder meg veldig til ferien min her. Våre ansatte vil bære bagasjen din opp nå. Leksjon 23. Romkamerat ønskes. Det er veldig dyrt å leie et hus alene i dag. Romkamerat søkes ansvarlig stille romkamerat ønsker å dele leilighet med 2 soverom. Hvor ligger den spesifikke leiligheten? Den ligger svært nær sentralstasjonen. Det ville spart meg for mye reisetid. Annonsen sier at leien inkluderer alle regninger. Det er en veldig rettferdig avtale for denne byen. Foretrekker du å bo med en student? Jeg foretrekker en romkamerat som har en stabil jobb. Stille mennesker er vanligvis de beste romkameratene å ha. Jeg ringer nummeret i annonsen nå. Du bør spørre om størrelsen på kjøkkenet. Jeg liker å lage mat, og jeg trenger litt plass. Sørg for at det er en vaskemaskin inni. Jeg vil ikke dra til vaskeriet. Jeg håper personen er vennlig og veldig ryddig. Et rent hjem er veldig viktig for min fred. Lykke til med intervjuet for rommet. Jeg skal fortelle deg resultatet i morgen tidlig. Leksjon 24. Gjenoppbygge tillit. Jeg er veldig glad for at vi snakkes igjen. Det tok tid, men med innsats gjenoppbygde vi forholdet vårt. Jeg beklager det jeg sa tidligere. Jeg har også gjort noen feil tidligere. Kommunikasjon er nøkkelen til et sterkt bånd. Vi bør alltid være ærlige med hverandre. Det er viktig å lytte med et godt hjerte. Tilgivelse gjør at sjelen føles veldig lett. Jeg verdsetter vennskapet vårt mer enn stoltheten min. Vi har mange gode minner fra barndommen vår. Vi bør fokusere på fremtiden fra nå av. La oss planlegge en tur til neste sommer. Vi kan besøke fjellene i nord. Naturen er et flott sted å finne fred. Jeg tar med kameraet mitt på turen. Jeg tar med meg et kart og litt snacks. Båndet vårt er nå sterkere enn det noen gang har vært. Tiden leger mange sår hvis vi er tålmodige. Jeg er takknemlig for din vennlighet i dag, Anna. Leksjon 25. Kveldsgymnastikk. Jeg må trene mer for å holde meg frisk. Jeg skal på treningssenteret i dag. Hva med rundt klokken 18? Er det for sent? Ikke i det hele tatt. Jeg pleier å dra rundt den Det er det tiden. perfekte tidspunktet for en treningsøkt. Treningssenteret er vanligvis veldig fullt om kvelden. Jeg liker energien i et travelt rom. Jeg foretrekker å bruke løpebåndene først. Jeg liker å løfte vekter for armstyrken min.
Kan du vise meg noen gode styrkeøvelser? Jeg hjelper deg gjerne i kveld. Vi bør drikke mye vann. Hydrering er svært viktig under ha fysisk aktivitet. Har du en favorittmusikkspilleliste? Rask musikk hjelper meg å bevege meg mye raskere. Jeg tar med meg hodetelefonene mine på treningssenteret. Vi kan møtes ved inngangen 6:00. Jeg skal bruke de nye blå sportsskoene mine. Jeg tar med et håndkle mot svetten. Trening er en fin måte å redusere stress på. Leksjon 26, jagerpilot. Denne utstillingen viser livet til en berømt pilot. Kom tilbake til Texas og var jagerpilot i Texas Air National Guard tidlig på 70-tallet, men vandret om. Han reiste tvers over landet etter tjenesten. Hvorfor valgte han å fly jagerfly? Han elsket farten og den store utfordringen. Det virker som en veldig farlig jobb å fly. Piloter må være veldig modige og veldig rolige. Har han noen gang fløyet i en ordentlig krig? Han trente mange andre piloter til kampoppdrag. Uniformen i glassmonteren ser gammel ut. Det er et stykke historie fra den tiden. Jeg er fascinert av flyteknologien. Motorer var mye enklere for 50 år siden i dag. Nå har vi datamaskiner som kan hjelpe pilotene. Men piloten tar fortsatt de endelige avgjørelsene. Jeg skulle gjerne sett verden ovenfra. Utsikten fra cockpiten er veldig vakker. Jeg skal lese mer om livet hans i kveld. Han skrev en bok om sine flyeventyr. Leksjon 27, lønnssnakk. Hvordan gikk møtet ditt med regissøren? Tilbudet, men nevnte mitt ønskede lønnsintervall, oppfylte de umiddelbart ditt. Oppfylte de umiddelbart dine forventninger til lønnen? De ba om litt tid til å tenke over det. Du bør alltid vite din verdi i markedet. Jeg har 5 års erfaring innen dette feltet. Det er et veldig sterkt poeng for forhandlinger. De tilbød også en god helseforsikringsplan. Fordeler er like viktige som pengene. Jeg ba også om 2 ukers ferie. Var de enige om den ekstra fridagen? De sa at det er standard bedriftspolicy. Jeg håper de gir deg hele beløpet. Jeg venter på e-posten deres på fredag. Ikke vær redd for å si nei hvis det er nødvendig. Jeg ønsker en jobb som respekterer ferdighetene mine. Du er den beste arbeideren i denne avdelingen. Takk for dine hyggelige støttende ord. Jeg er sikker på at du vil få en god avtale. Leksjon 28, nasjonal prestisje. Denne talen handler om nasjonens fremtid. Vi innser likevel at USAs lederskap og prestisje ikke bare avhenger av oss. Det avhenger av våre moralske verdier og vår ånd.
Et sterkt land må gå foran med et godt eksempel. Makt handler ikke bare om militære eller penger. Det handler om hvordan vi behandler andre mennesker. Verden ser hen til oss for håp og stabilitet. Vi må samarbeide for å løse globale problemer. Tror du lederskap kan læres på skolen? Sann lederskap kommer fra en persons indre karakter. Integritet er den viktigste egenskapen for en leder. Mange i dag stoler ikke på politikerne sine. Vi må gjenopprette tilliten til våre offentlige systemer. Utdanning kan hjelpe folk med å ta bedre valg for alle. Vi er den neste generasjonen av globale ledere. Det er et veldig stort ansvar for oss. Vi må studere fortidens feil. Historie er en veldig klok lærer for alle. Jeg ønsker å tjene lokalsamfunnet midt i fremtiden. Leksjon 29, festshopping. Vi må kjøpe ferskt kjøtt og brød. Paprika og squash også, sørg for å sjekke om vi har nok. Sørg for å sjekke om vi har nok trekull. Vi burde også kjøpe litt kaldt flaskevann. Jeg skal se etter den krydrede sennepssausen. Trenger vi noen papptallerkener til gjestene? Ekte tallerkener er bedre for miljøet i dag. Jeg vasker dem etter at festen er over. Du er veldig hjelpsom og veldig snill, Anna. Jeg vil at alle skal ha det bra. Burde vi kjøpe litt mais og grille? Grillet mais er en veldig populær sommermatbit. Jeg velger de største fra bunken. Sjekk fruktseksjonen for en moden vannmelon. En kald vannmelon er veldig forfriskende i varmen. Vi har alt på handlelisten vår nå. La oss gå til kassekøen der borte. Køen er veldig kort i morges. Jeg bærer de tunge bagasjene til bilen. Leksjon 30, ekstraseng. Jeg har behandlet forespørselen din om suiten. Takk for din raske hjelp, herr. Merk at rengjøringspersonalet vårt snart leverer sengen til rommet ditt. Vil det påløpe tillegg i prisen for dette? Det er en gratis tjeneste for våre verdsatte gjester. Det er veldig generøst av dette fine hotellet. Trenger du noen ekstra puter eller tepper? En ekstra pute hadde vært veldig fint. Jeg legger det til i leveringslisten nå. Når stenger svømmebassenget i kveld? Bassenget er åpent til 10:00 i kveld. Jeg skal ta en svømmetur etter middagen. Vannet varmes opp for din total komfort. Jeg er veldig fornøyd med romvalget mitt. Vi streber etter å tilby best mulig service. Jeg vil anbefale dette stedet til vennene mine. Jungeltelegrafen er veldig viktig for oss. Jeg går til rommet mitt og venter. Våre ansatte banker snart på døren din.